Hallo, hallo, den er Dixio, og velkommen tilbake til The House of Da Vinci. Trykk like hvis du liker serien og sånne ting. Jeg har sett det at det er ikke så veldig mange som følger med på den serien her, men slapp helt av. Jeg skal fortsatt spille gjennom hele spillet for dere som faktisk liker å følge med på serien. Og jeg kommer til å gjøre det litt annerledes nå, bare sånn at det er sagt. Nå, frem til nå så har jeg gjort det sånn at jeg har spilt inn, og så har jeg liksom kommet til slutten av episoden, så har jeg sagt ta-ta, men ses i neste episode. Det blir slutt på nå. Det jeg bare kommer til å gjøre nå er sette meg ned og så bare spiller det sammenhengende spillet, og så bare klipper jeg det opp i episoder i stedet for. Akkurat denne serien så er det litt lettere for meg å gjøre det på den måten. Det er bare litt sånn teknisk og sånn. Du trenger ikke bry deg så mye om det egentlig. Det kan jo være at jeg nå bestemmer meg for å gjøre dette her om til litt lengre episoder for dere som virkelig følger med på den serien her da. Ok, så vi er i Da Vinci sitt verksted ennå, og vi åpner jo det greiene her i forrige episode, og jeg er veldig spent på hva dette her er. Så dette her var linen cloth, og så var det da de objektene som var der ute ble reflektert inn i den linen clothen her på en eller annen måte gjennom det lyset der, så dabbe noe bak meg, og så jeg skjønte det ikke helt. Men hva er det som skal skje her da? Hva er dette her liksom? Hæ? Altså, kan jeg gjøre noe her? Eller? For liksom, jeg ser ikke at... Åh! Se her da! Altså... Hva skal skje her egentlig? Og det er jo et hjul! Ok, så her er det jo da tydelig et eller annet som skal skje. Men hva? For jeg kan flytte de hestene... Det ser jo ut som at jeg går til angrep eller noe sånt, men jeg skjønner liksom ikke helt hva det er. Jeg skal se etter her. Hva er den liksom? Den gjør jo ingenting den da. Eller vent litt. Aha, så det endrer seg etter hva jeg... Gjør det det? Ok, jeg er veldig forvirret på hva som skal skje her. Ok, hvis vi gjør sånn. Oh, I see. Aha. Der er det noe tekst jo. Kan jeg få lese den? Nei, den får jeg ikke lov å lese tydeligvis. Hva hvis jeg gjør sånn? Er det noe... Nei, ok. Aha, interesting. Så det betyr at hvis vi tar den tilbake... Han, til venstre der nå, han skal være der. Eller de til venstre, de skal være der. Men, skal vi se, den foten stemmer, halen der stemmer, han der nede stemmer ikke. Men ellers så stemmer alt, så det betyr at, hvordan funker dette her da? For her handler det om at jeg må... Ok, hvis jeg tar deg nærmere hverandre først her nå. Cirka sånn, skal vi se. Jeg må bare se litt på avstanden her nå, for avstanden der må være omtrent lik der. Så bittelitt til. Cirka der, og så tar jeg den opp til den. Og så gjør vi... Sånn. Nei, det er ikke helt likt. Der! Haha! I did it. Ingen problem. Ok. Jeg liker det spillet. Jeg storkos med sånne spillsetter. Det er så gøy. Ok, så den ser det ut som kan flyttes til høyre og venstre. Vi har en sol og en måne. Den går den å vri på. Interesting. Jeg vil bare... Jeg vet det er en scroll der, men skal lese på den. Jeg vil bare trykke meg litt rundt og bare se... Om det er noe jeg kan zoome meg inn på. Nei, ok. Da går vi på scrollen, og så ser vi hva det står. If you are reading this letter, it means that circumstances did not allow me to come back to the workshop, and that my concerns are confirmed. Great danger confronts not only only my latest work, but the knowledge I have gained throughout my entire life. But you must continue. I beg you not to leave the way now. Okay. Follow the signs
and tracks I've left for you, Leonardo da Vinci. Jeg må bare sjekke at han ikke har lagt noe hemmelig. Ok, greit. Det er greit, da Vinci. Follow the tracks and signs. For det, den matcher jo perfekt der. Aha, her skal det skje et eller annet. Her skal det skje. Aha! Den kjenner vi igjen. Jeg vet ikke hva den tegningen heter, men han har et navn. What this? En kopp. Det går ikke an å ta den. Hvorfor går ikke an å ta den? Aha, ok. Så. Der er en dings, og den dingsen tror jeg skal inn her på en eller annen måte. Så hvis jeg... Vent, hvorfor går ikke an å sette den? What? Det går ikke an å sette den... Og det er flere! Nei, den stemte ikke helt. Hva med den da? Nei, stemmer ikke helt den heller. Det er bare to, sant? Ja, det er bare to, så den var nærmest, vil jeg si. Nei, kanskje ikke. Ok, interessant. Hva er... I see. Aha! Så kult! Ok, skal jeg ikke ha den koppen, eller? Hva har jeg gjort? Hva har jeg gjort? Så kult at du ser mekanismene sånn. Jeg dør! En vei videre! Ok, hva har vi her? Hva er det? Er det en fakkel? Kan jeg få den med meg? Det hadde vært veldig greit om jeg bare kunne fått den med meg, faktisk. Ok, kan jeg ta den nå? Ja da! Nice! Hva var det? Ok, ta fakkelen og spring! Nei, det er spooky! Det er spooky! Spooky! Nei, ok, jeg måtte bare, sorry. Jeg har litt mye energi, ok? Det er helg nå, så jeg... Jeg spiller dette her før helga, så jeg er i skikkelig godt humør, for da kan jeg liksom sette meg ned med en liten påse bamsemoms, og det er liksom... Helgen er liksom høydepunktet for meg nå. I'm in Master Leonardo's garden. He's very cautious, so this place is full of surprises. Nei, og hjelpe meg, nå er vi ute, ja. Ok, da vil jeg bare sjekke den der. Det går ikke noe zoom inn på den, det går ikke noe zoom inn der. Går den zoome inn på den? Nei. Går den zoome inn der? Nei. Ok, så hvorfor kan jeg vri meg så mye hvis jeg ikke kan zoome inn over alt? Ok, men vi går denne veien. Så hva har vi her? Vi har to engler. Den ene holder en ljå, den andre holder et timeglass. Er det det? Det ser ut til å være et timeglass. Interesting. Og så er det noe på toppen der. Den her ser ut til å åpne seg to veier, muligens. Kanskje. Så der er det uten tvil et eller annet. Kan jeg zoome inn på noe mer her? Nei. Vi kan sjekke denne her. Metal tool. Ok. Den var jo litt spesiell. Det ser nesten ut som en pil. Og så er det noen tagger på der. Kan jo kanskje fungere som en nøkkel, muligens. Jeg kan ta og sjekke om det er noe spor på den. Nei, ingenting. Ok, interessant. Jeg vet ikke hvordan det uttaler seg, men sånn handle. Jeg har aldri lært meg å uttale det der. Ok, kan jeg bruke... Completed handle. Ok, så da har vi et håndtak, men hva er det jeg skal bruke det til der, liksom? Kanskje det er noe her, for her er det jo et hull, da? Nei. Så hva er den der? Ingenting. Får jeg brukt den her? Nei. Så hva er det da
Skal vi se, jeg må studere den der litt mer. For den har jo en sånn stjerne der da. Så det er jo tydelig at det er den som skal inn i et eller annet. For det er den delen der, så jeg får meg et håndtak. Og den der er jo ikke så stor, så vi må se til et lite hull en eller annen plass. Det er rart at den ikke gikk opp i der da. Faktisk. Der nede er det hengsler, faktisk. Hele denne her åpner seg, tror jeg. Interesting. Ok, er det noe jeg går glipp av her? What's this? Foldable wooden handle. Den er en pluss på. Den skal inn i der. Og så lukker vi den igjen. Screwdriver! Det var et skrujern, det hadde jeg aldri klart å se for meg. Ok, da har vi et skrujern, et flatt skrujern. Hvor i alle dager kan vi bruke et flatt skrujern? Kan vi nå bruke det oppå der, kanskje? Skeptisk. Ja, veldig skeptisk. Flatt skrujern. Jeg har jo ikke sett noen skruer ennå, da har jeg det. Jeg bare skruer ifra en annen alt her med nå. Og se her. Det er en nøkkel. Det er nødt til å være en nøkkel. Strange key. Kan jeg gjøre med den da? Nei, jeg kan bygge den om. Jeg vet ikke helt om det er en bra ting faktisk. Small completed key. Jeg ser hvordan den passer jeg. Nice, nå føler jeg meg virkelig har driven på det her, altså. Nå går det unna, og det skulle jeg aldri ha sagt. Hva er det inne i her? Har jeg åpnet den helt nå? Ok. Cylinder with rotating letters. Den ser jo nesten ut som om man skal inn i et eller annet da. Ok, interessant. Er det noe mer inni her? Nei. Passer du på det? Nei. Jeg bare prøver masse random her nå. Skal vi se. Nå, jeg skulle aldri ha sagt det at vi hadde en god driv. For det ødela alt, faktisk. Se her du! Nomen Illy, hva da? Hva da liksom? Men der også er det noe, hva er dette her? Jeg skal sikkert trykke på det i en rekkefølge, skal vi se. Den. Nei, hæ? Men, hæ? Så ingen kombinasjoner fungerer? Det virker som jeg kan slå inn to om gangen. Hvordan kan det ha seg? Hva er det som skal skje her? Hvorfor kan jeg bare slå inn to om gangen? Hva er det som er grunnen til det? Hvis jeg prøver sånn? Nei. Her må det være et mønster. Som jeg ikke helt har skjønt. What? Ok. Det er greit det. Jeg bare gjorde noe, jeg. Oh my god, hva er dette her da? Hva i alle dager er dette her? Kan jeg bruke den noen plass? Ser ikke sånn ut. Kan jeg zoome inn noen plass? Nei, what? Vent litt. Vent nå litt her. Nei.
så... Ok, hvis vi prøver å se hva som skal skje her da. Det virker som om den skal flytte seg til venstre. Kanskje. For de lukene her skal nok opp. Så det her er basically en lås. Det er det det er. Og det er to hull der. Interessant. Er det noe bak her jeg ikke får med meg? Hva hvis jeg gjør sånn? Nei. Hva hvis vi gjør sånn? Nei. Å nei. Nå føler jeg at jeg begynner å komme til et punkt hvor jeg setter meg litt fast. Prøvde jeg å gjøre sånn? Nei. Ok. Jeg føler det er et navn som jeg burde ha enten husket fra historie eller noe sånt, eller så må hintet være en plass. Jeg tenker hintet må jo være en plass. Jeg kan ikke forvente at vi kan alle historier om Leonardo da Vinci, liksom. Nomen illi something. Nomen illi something. Ok. Og vent litt. Åh, du kan jo vri på den. Åh, se her. Nå skjer det ting her. Hva i alle dager er det? Wooden shaft. Ok, den kan jo fungere da i en eller annen form for mekanisme. Så den skal hykkes på et eller annet der, og så er det et eller annet der. Ok. Kan det være noe her? Nei. Jeg lurer på om det er tid for et hint, for nå har jeg gått og rotet litt mye her, og jeg finner liksom... Ja, men vet du hva, vi tar et hint. I can rotate the letters to form a word and complete the inscription on the statue's base. Ja, det vet jeg. Det vet jeg. Men det hjelper jo ikke meg. Ok, jeg må bare sitte og studere det bildet her litt, for det må være et eller annet hint i det bildet her. Mors! Hvorfor Mors? Ok. jeg vet ikke hvorfor Mors, men det ble Mors. Kan jeg plukke opp noe her? Ok, en lever. Den er god. Jeg lurer forresten på om jeg løste den der med tilfeldighet, for nå ser jeg jo på hodeskallene her, så er det hva jeg skal trykke på her. 1, 2 og 3. Så jeg løste faktisk den bare med et uheld. Se her. Ornamental handle. Oh my god, jeg oppdager mye rart her nå. Hva i alle dager er dette her, liksom? Det ser jo... Altså, det er en lever, jeg vet det, men det ser ut som han kanskje skal stå opp på noe, og så... Ja. Det gir faktisk mening. Og denne her, den tror jeg vet hvor skal. Den skal ned i der. Da kan vi vri på den. Åhå! Oi, jeg trykk meg ut av spill, jeg. Sånn. Jeg forsvant ut i Windows en liten tur, jeg. Skal vi se. Ok, så her skjer det jo litt av hvert. Du skal på der. Og du skal på der. Og da kan jeg gjøre sånn. Oi! The wooden shaft is not secure enough. Aha! Oi, jeg liker dette her. Dette er gøy. Jeg tenkte kanskje den luka der var noe vi skulle ned i, jeg da. Men det var vist ikke det. Ornamental disk. Ok, hva skal jeg mene om en ornamental disk?
Kan jeg vri på noe, eller... Nei. Jo, det ser ut som det skal gå an å vri på denne her, altså. Det ikke noe skjulte tegn. Jeg kan sjekke sånn. Nei. Passer den inn i her? Åja, han var såpass stor. Vent litt, hæ? Hvis jeg slipper han der, så går han tilbake. Åh, så kan jeg vri hele den nå, ja. Åh, hjelpe meg. Åh, hjelpe meg. Hva er det som skal skje her? Åh, vent litt. Jeg kan bytte på de symbolene her. Hva er det? Er alle symbolene like? Nei, de kan. Er de det? Altså, jeg tenker på de to, de to og de to. Det var veldig vanskelig å se forskjell på det i tilfellet, men jeg ser at den skal være der. Så hvis jeg gjør... Hvis jeg gjør sånn... Nei. Aha! I see! De prøver å lure meg. De prøver å lure meg. Så... Du skal dit. Du... Oi... Og, du skal... Nei, vent, what? Hvorfor det? Hæ? Ok, hvis jeg tar meg av... hvis jeg tar meg av deg her først nå, du skal være der. Og du skal være der. Ok, det var bare... Ok, de andre symbolene bare distrerte meg. Oh, nice. Oh, sitter noen der? Er det bare en armor? Leonardo? Hallo? Ok. Ok, neste rom. Jeg stod koset meg.